Oslo i formiddag. Kjæresten henne er pågripen, sikta for knivstikkinga. Kvinnen skal ha blitt stukken i halsen av sin rusa kjæreste. Hun klarte å rømme til en butikk før hun segna om, og politiet fulgte blodsporet tilbake til parets leilighet. En 21 år gammel kvinne ble knivstukket og alvorlig skadd i Oslo i formiddag. Kjæresten hennes er pågripen, sikta for knivstikkinga. Kvinnen skal ha blitt stukket i halsen av sin rusa kjæreste. Hun klarte å rømme til en butikk før hun segna om. Politiet fulgte blodsporene tilbake til parets leilighet.